Hallo, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min kanal. Jeg har savnet dere helt sinnssykt mye, og nå i det siste så har jeg virkelig tenkt på hvorfor jeg egentlig gjør det her, hvorfor jeg film for dere, og hvorfor jeg bare viser hva jeg gjør. Og det er jo på grunn av dere, for det er dere som gir meg motivasjon til å bare holde på med det her. Og jeg skal snakke litt senere i videoen om hvorfor jeg ikke har postet på en stund, og hvorfor egentlig jeg bare har vært generelt borte i det siste tida. Så stay tuned for å høre det. Nå skal jeg spise det her, og så tenkte jeg skulle ta dere med på trening. Så jeg tenkte dere skal få følge med på det. Dere skal egentlig bare få følge med på en dag med meg her i Oslo. En trøtt dag. Jeg steintrøtt, fordi jeg har akkurat kommet med tog fra Mo. Jeg har vært hjemme der i en uke. Eller, jeg har vært til kjæresten min i Trondheim. Og så får vi til Mo. Men nå skal vi spise det her. Så enjoy og følg med. Og tusen takk for at dere er tilbake. Jeg er glad i blitt fra taket. Shoutout til Arla, som faktisk er så sinnssykt snill. De hooker meg enda opp med drekka. Tusen takk, Arla. Dere konge, og sjokoladedrekka dere smaker helt vidunderlig. Nå skal jeg bare latt maten sette litt. Jeg skal puste hendene og sånn her. Og så tror jeg egentlig vi bare møtes når vi går til trening. Så følg med. From Prada, rolling up marijuana. I'm in a brand new model. It'll be here tomorrow. La música de Harry Fraud. Ok, ny dag, nye muligheter. Eller, ok, klokka sånn 4, men som dere har sett nå, så har jeg vært på skolen. Det faktisk en torsdag, så 2 dager senere enn det jeg har filmet før i denne vloggen. Men jeg tenkte nå skal vi inn, få i meg litt mat. Og så tenkte jeg skulle fære å triks litt, for det har jeg ikke gjort på flere måneder. Så jeg tenkte jeg skal få være med og se hvor jeg ligger an da. Så nå er det bare å gå inn døra. Skal vi se om det er noen hjemme. Tobias? Han er i dusjen. Mikkel? Han gjør sikkert skole. I hvert fall skal spise nå, og så catche opp med dere når jeg er ute og skal triks. Eller hvis det skjer noe annet spesielt. Ja, jeg spiser bønner og pasta. Drit, Jerry. Fordi jeg glemte å ta opp kylling eller kjøtt, så ble det bønner i stedet. Men det var godt, det funket, så ikke sant? Shoutout to the vegans out there. Nei, jeg kan ikke call out folk.
Ja, han det tror jeg. I hvert fall, da ses vi etterpå når jeg skal triks. Sånn der, da jeg kommet meg ut, sett faktisk i Frognerparken. Fordi jeg tenkte liksom, det var en grei plass å fære. Og både triks, for det mye gress her og sånn. Og så tenkte jeg også at jeg kunne vise dere litt rundt her. Sikkert mange av dere som har vært her. Jeg tenkte bare jeg skulle lage en liten video ut av det, sånn at den blir litt mer interessant. Men jeg tenkte i hvert fall jeg kunne prate litt kort om, før vi gjør det, hvorfor jeg ikke har vlogget. Grunnen egentlig så enkel at jeg har ikke hatt motivasjon. Etter jeg flyttet til Oslo så var det liksom, for det første så var det jo det å liksom komme inn i skolen, møte folk, se litt i Oslo. Så det var liksom ikke den pangstarten på vloggene jeg håpet da, som jeg trodde kom til å bli. Jeg trodde liksom det å flytte hit det kom til å være en ny motivasjon, men motivasjonen jeg har fått nå har jeg egentlig fått på grunn av at jeg har vært hjemme en tur. Og både snakket med noen av dere, og jeg har bare fått tenkt litt gjennom forskjellige ting. Jeg håper virkelig at jeg kan komme tilbake nå sterkere og bare gi content til dere, for jeg tenker jo at det er jo bare film noe. Det blir jo forhåpentligvis bare bedre og bedre uansett. Vil gjerne komme tilbake nå. Så litt kvitt ut i trynet, men det går bra. Men jeg håper at dere er glad for at jeg er tilbake. Jeg er veldig glad for at dere er tilbake og ser på meg. Hvor var jeg? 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 Jeg vurderer å prøve å begynne å poste hver fredag, klokka 4 tror jeg skal begynne å gå for. Takk for at dere er tilbake. Så ruller vi en liten video nå, så snakkes vi neste fredag. Peace, peace, peace. Jeg må kanskje ha med deg kameran. Vi snakkes. I got blood on my hands, I ain't gon' lie, I got mud on my shoes. I ain't gon' lie, I got real, real big plans. I ain't gon' lie, I got a whole lot to prove. I ain't gon' lie, I got blood on my hands, I ain't gon' lie, I got mud on my shoes. I ain't gon' lie, I got real, real big plans. I ain't gon' lie, I got a whole lot to prove.